Hei! Eksperimentelt design er en type studiedesign som brukes innenfor mange disipliner, og de er viktig og mye brukt innenfor klinisk forskning. Eksperimentelt design er basert på en på forhånd formulert og begrunnet teori eller en hypotese. Eksperiment er den strengeste formen for undersøkelser man gjør for å teste hypoteser. Det må settes opp sånn at det kan vise om hypoteser støttes eller ikke. Selve eksperimentet består av systematiske endringer og observasjon av effektene av endringene som du gjør. Og resultatet, det må være målbart og objektivt. Hensikt med eksperimentet er å støtte en årsak-virkningssammenheng mellom noe som skjer og det som observeres. Det vil si, vi skal finne ut om endringer i en uavhengig variabel henger sammen med observasjoner i en avhengig variabel. Sånn tenker vi gjerne på hele forløpet i en eksperimentell studie. Hypoteser må etableres i forhold til forskningsspørsmålet. Eksperimentene som vi setter opp må kunne vise at hypoteser forkastes eller støttes. Vi gjennomfører målingene og analyserer dataen som genereres. Til slutt kan vi bruke de analyserte dataene til å forkaste eller bekrefte hypoteser. Når dette er gjort riktig, så vil funnene være gyldige for en større populasjon enn forsøksutvalget. Det er viktig at studiedesign gir kontroll av alle variabler og målinger, og at faktorer som ikke har betydning heller ikke påvirker resultatet. Det er alltid risiko for både tilfeldig og systematisk feil, og det er viktig å forhindre at systematiske feil ødelegger studiet. Systematiske feil kan skyldes feil i innsamling eller analyse av data, da kalles det for bias. Det kan også skyldes feil i tolkning av data, som kalles konfundering eller konfunderende feil. Systematiske feil reduserer kvalitet på måledata og medfører risiko for feiltolkning av resultat. Det er derfor viktig at systematiske feil kontrolleres gjennom studiedesign. Studier designes på mange måter, og de er forskjellige i hvordan de kontrollerer for bias og konfundering. For eksempel hvordan pasienter deles opp i grupper, hvordan intervensjonen utføres, om den for eksempel er dobbeltblinda, hvor hverken forsker eller pasient vet om pasient får medikament A eller B. Kontrollert klinisk studie er selve gullstandarden for å se på årsakssammenhenger i kliniske problemstillinger, gjerne både randomisert og dobbeltblinda, og mer om det senere. Men selv om det er gullstandarden, så er det ikke kontrollert klinisk studie som alltid er best egnet til å besvare alle spørsmål. Det avgjøres av forskningsspørsmålet, og det kan avgjøres av praktiske forhold. Mange studier kan ikke innfri alle kravene til eksperimentelt design, men mange av dem, og da kalles det for kvasi-eksperimentelle design. Kvasi-eksperimentelle design følger i stor grad samme struktur som sanne eksperimentelle design. Akkurat som for eksperimentelt design, må målemetoden være pålitelig og standardisert. Forskjellen er først og fremst knyttet til kontroll på utvalget. Det kan mangle randomisering av pasienter til grupper, det kan mangle kontrollgrupper, eller begge deler. Kontroll for systematiske feil er derfor dårligere. Men denne typen studie gir også viktige resultat, men det må tas hensyn til svakheter i design når dataen blir tolket. Takk for følget.